sitter og ler. Er du klar over hvor vondt det her gjør? Hva faen det som feiler? I'm on piano. I want to go with you, Aisha. Like in one, I'm tired. One, shakaya habing kyo malinta. Mm-hmm. Hey. Who are you? Mahatri. Mama, du blør. Mahatri, what? Du blør. Ba? Du blør her. Slutt. Men jo, du blør I panna. Jeg blør ikke, Aisha. Slutt å tulle.